ABC-hus bygger huset ditt etter nøye beskrevne prosesser og med prefabrikerte elementer fra vår egen fabrikk. På denne måten reduserer vi risikoen for feil i byggeprosessen. Når huset monteres på tomten din, settes elementene sammen med millimeterpresisjon. På bare en uke er alle vegger montert opp, både utvendig og innvendig. Baderom og kardia er på plass, og taket er lukket. Det betyr at tiden huset ditt står åpent og er utsatt for vær og vind, er kraftig redusert i forhold til vanlig husbygging. Enklere blir det ikke.